gjør klar tabellen gjennom å fylle i det tomme returnet med positive tall, så har vi 6 tonn da. Tenkte vi 6 tonn, tenker vi vel at ruten er 6 tonn, altså ruten er x opphøyd til 2, det er samme sak som x. Så om vi tar ruten er 6 tonn, da har vi 4. Der er 4. Sen ruter er x. Det her er jo vår x. Ruten er x, det er samme sak som ruten er 4. Da får vi 2. Her er det.